Ja, hola amigos. For en dramatisk dag. Og da tenker jeg ikke først og fremst på Tour de France. Jeg tenker på det at vi har faktisk blitt avkuttet ifra nettet. Vi har ikke lenger nettforbindelse. Det kan vi ikke leve med. Jeg skal kommentere det etter turen inn til Guadalupe. Jeg er skikkelig frustrert nå. Dagen startet bare nydelig. Uten problemer med nettet. Alt var bare helt nydelig. Vi tok denne, skal vi si, relativt bratte veien opp til The Hunger Railway, sultjernbanen, Ferro Carril de Ambre. Det er en jernbanestrekning mellom Guadalupe og Via Nueva de Serena, som ble, skal vi si, at den ble ferdigstilt i 1959. Ja, det har aldri låget spor på den, så det ble rett og slett en katastrofe det hele. De skrinla prosjektet, så det har aldri vært et eneste tog i Guadalupe. Her er litt av utsikten fra turen. Kan vel egentlig se campingplassen midt i bildet der, så dere skjønner jo hvor høyt det er. Ja, det er mange eiendommer som folk ikke bruker lenger, for det er så bratt og så utilgjengelig at, ja, flere av de står til salgs, og flere av de er til salgs uten at de egentlig står til salgs, for de har gitt opp. Altså, salgsskilten har duttet ned for 10-15 år siden, og så har de ikke blitt satt opp. Så hvis du har lyst til å kjøpe land i Extremadura, så er området rundt Guadalupe, der er det vanvittig mye til salgs. Men dette er jo veistandarden, så det er ikke så lett å komme seg fram. Midt i bildet nå, så er Guadalupe synlig gjennom det som skulle ha blitt en bro for traktorer og ja, litt tyngre kjøretøy. Biler? Nei, det er ikke biler. Viva la Virgen de Guadalupe, står det der. Det sto der for 12 år siden også, men da var det litt mer farge på bokstavene. Kanskje de burde spreie de opp igjen. Det betyr altså, lenge leve jomfruen ifra Guadalupe. Det er en sånn svart Madonna, det. Ganske spesielt. Hvis du tar turen til Guadalupe, så bør du egentlig gå inn i kloster, og så være med på den omvisningen. Den koster ikke så mange euroen, og så se denne her besynderlige ritualet når de kysser på en ring som paven har donert til klosteret, som via en gulltråd er forbundet til denne her. Altså, det er jo bare overtro, det er bare så fjernt. Jeg kan ikke forstå at noen kan tro noe sånt. Men det er litt fascinerende å se. Det blir som et slags absurd teater. Her er vi altså oppe på jernbanebroen til Guadalupe. Og den har jo sett sine bedre dager da. Dette er, skal vi si, banedekket. Skinner har det jo aldri vært her da. Men det ser jo temmelig nedslitt ut. Men de eneste som bruker den, det er noen ganske få som bor på andre siden av broen i forhold til dette bildet. Og så er det en fyr som driver en flokk med sauer over den hver eneste dag. Det er to tunneller på denne veistrekningen, eller jernbanestrekningen da, som jo selvfølgelig heller aldri hatt tog. Ja. Her er en av de. I andre enden av tunnelen så vil du kunne se jernbanestasjonen i Guadalupe. Den har jo selvfølgelig aldri hatt en eneste betalende passasjer, er heller aldri tog. Dette er midt inne i tunnelen. I enden av tunnelen der er altså jernbanestasjonen. Kan se den så vidt her. Ja, her er vi på perrongen foran jernbanestasjonen. Som dere ser, så er det beregnet til å være to spor. Det har aldri vært den eneste reisende her, så snakk om mislykket prosjekt altså. Fra andre siden, tunnelen midt i bildet, jernbanestasjonen.
så ser dere utkanten av Guadalupe og pakkhuset på jernbanestasjonen til høyre. Pakkhuset nå midt i bildet, jernbanestasjonen til høyre i bildet. Så ser vi litt oppe veien, som det hadde jo vært veldig genialt med en jernbane her, for det er jo så nær Guadalupe sentrum. Men det skjedde aldri. Ja, her er vi i veikrysset inn mot Guadalupe by. Som by og by. Det er ikke akkurat store steder. Det er jo veldig populært for en del sånne pilgrimmer å komme her til. Men hvis de vil gå Ruta de las Meritas, så har de ikke mye hjelp av dette skiltet, for det er jo en sinnssvakt dårlig forfatning. Den turen der, den har vi gått før. Jeg tror ikke vi går den i år. Kanskje vi gjør det, men jeg vil jo anbefale deg å søke etter den på YouTube, for der er det mange gode videoer. Her er jernbanebroen sett litt på avstand på veien inn til Guadalupe sentrum. Guadalupe er jo en by som ligger på en fjellhylle, som har blitt litt for liten. Så dermed er det en del huser som ligger både på oversiden og nedsiden av denne fjellhullen, og det, ja, det er en del gader som er egentlig helt sinnssykt bratte, opp imot en 30% stigning i en bygade. Det er ikke sånn som du er helt vant med. Vi hadde tenkt å sette oss inn på Bar Marina for å høre og se Tour de France. Se på TVP og høre på NRK alltid, nei, på NRK Sport, men det ble ikke helt etter planen. Ja, dere får altså ikke se noe mer fra Guadalupe i dag, selv om planen var å dra inn og filme en masse. Men det som skjedde mens vi satt og så på Tour de France i dag, det tok hele motet ifra meg. Altså, det ødela hele dagen. Vi satt og så på bildene av Chris Froome med kjempeproblemer. Og så forsvinner lyden. Altså, vi satt og hørte på NRK Sport. Vi har jo en avtale med et, jeg vil anta at det er fremdeles en seriøs internettleverandør, på ubegrenset bruk av nettet. Det er ingen grenser på bruk av nettet. Og så plutselig i dag så får jeg beskjed om at grensen for det ubegrenset er nådd, og at kortet mitt har blitt stengt. Det er så frustrerende. Altså, jeg hadde tenkt å dra fra Guadalupe på lørdag, men nå blir vi nødt for å sitte og vente på et nytt SIM-kort. Jeg går ut ifra at dette går bra. Jeg må si at jeg hadde faktisk tenkt å lage en skrøydevideo om det internettselskapet som jeg bruker. For det at jeg synes det har fungert veldig bra over hele Spania. Bortsett fra Guadalmar, for det funkte det faktisk ikke. Men ellers er jeg bare helt imponert. Men nå er det bare helvete. Men skal vi si det sånn at hvis jeg ikke får dette SIM-kortet relativt raskt, så skal jeg gå ut og lage en negativ reklame. Men inntil i ettermiddag så har jeg bare vært kjempefornøyd. Men nå har vi ikke nettforbindelse. Vi må på bar for å få nettforbindelse. Kan dere forstå hvor, altså, det er tilbake til steinalderen jo. Men fikk i hvert fall 3 timer på etterskudd hørt hva som skjedde med Froome. Greit nok at han får samme tid. For så vidt fair nok det, men veldig synd for de som ellers hadde klart å tatt noen sekunder. Og så vi måtte høre dette 3 timer bitteskudd. Det er synd for oss også. Ja, ja, vi skal spise på campingplassen her oppe i kveld. Så jeg klistrer på en matblogg til slutt, så får dere se litt av hva de har å by på. For de har veldig gode mat, altså. Ja, da ser jeg jo hvor vi er på campingplassen i Guadalupe. Her er det bare så nydelig mat, altså.
Dette blir jo et litt tilfeldig utvalg av retter på menyen. Dette er en av forrettene. Og dette er en annen. De har egentlig veldig greie forretter. Det er ikke noe gourmetkjøkken da, men de har klart å få til en veldig, veldig god smak som er veldig satt pris på av gjester. Her er en plate combinado. Det er ikke så mye å si om det, det er helt ok. Dette er garçon, det er spansk småhai. Noen har kalt det for spansk fjellhai, men det må jo bare være på grunn av at det serveres her i Guadalupe som en fjellby da. Men smaken av dette er vanvittig god, og det har det er veldig mange nordmenn som har smakt dette og setter stor pris på det. Ja, her er det en alternativ forrett, det er rett og slett en salat. Endre spiser der en eskalopp i bakgrunnen, som også smakte veldig bra. Kunne godt vært med litt grønnsager og sånt, men det er ikke den spanske stilen. Dette er en sverdfisk, PC Spada. Den var veldig, veldig nydelig. Det er en rett som er virkelig fristet til gjentagelse. Så jeg kan bare anbefale den. PC Spada, sverdfisk. Ellers er det mye god mat på menyen her. Det er ikke noe gourmetsted, men det er veldig bra mat. Og dette er en av dessertene, det er min favoritt. Det er natilla. Det er en slags form for vaniljekrem, men er mye, mye bedre enn det du vanligvis forbinder med vaniljekrem da. Jeg må bare si helt til slutt at jeg synes det er helt grusomt å ikke være på nettet. Jeg håper at dette gikk bra å få lastet opp via nettverket til baren her på campingplassen. Men ikke sant? Da må vi jo spise, da må vi drikke. Altså det koster jo omtrent halvparten av det internettabonnementet koster en hel måned bare for å være på baren. Jeg synes ikke det er akseptabelt i det hele tatt altså. If you don't have any art, you're pretty much lost.